Jeg vil komme tilbake til House Flipper. Dette huset her er det nye kontoret mitt. Her er litt rot i gangen. Vi skal flytte inn til spisestua eller kjøkkenet, litt eller annet fancy. Jeg har bilder på veggen jeg har tatt vare på. Men bortsett fra det og PC-en, så er det eneste jeg har gjort, det å fikse veggene, og vi mangler noen greier der, ser jeg det. Så jeg må jo fikse det i full fart. Men jeg har... Tidligere, jeg kjøpte huset, jeg rev alle veggene, så jeg har satt dem opp sånn som jeg vil ha dem. Maler alle veggene hvit og vinduene, så vi er good to go. I det rommet her skal jeg ha kontor, og så skal vi ha stue og kjøkken, vil jeg tro. Her har vi soverom, og her har vi bad. Vi kan jo begynne med kontoret da, så vi har en plass å sette denne laptopen. Så vi spretter den ut først. Og da må vi ha en radiator. Den skal på der. Jeg må ha et bord, skal vi se... Har jeg plass til dette her inne? Det er jo spørsmålet. Jeg har det. Så vi kan sette den i hjørnet her. Eller... vi setter den her. Sånn. Og så må vi ha laptopen. Kan vi sette... Der. Vi kjøper en svart. Vi setter den inn til der. Og så må vi ha en dataskjerm. Den setter vi opp på... Der. Tastatur er ganske viktig. Og så er det en datamus. Like viktig. Sånn. Vi må kanskje ha en stol også. En svart datastol. Sånn. Da har vi hele datahjørnet fikset opp. Vi ser hva mer kan jeg putte inn her. Vi kan putte inn sånne. Kanskje vi skal gjøre rom. Vi bruker blå som farge på dette rommet. Vi kan sette en der. Så kan vi sette den der, kanskje. Men da må jeg ha gardiner på før jeg setter ut herfra. Blå gardiner. Og så må vi ha sånne vanlige. De skal vi også ha i blå. Sånn der! Da har vi fått gardiner inn i rommet. Men jeg er ikke helt sikker på hvor jeg skal sette de her. Vi setter en i hjørnet der, og så kanskje en i... Sett den der. Kommer vi oss forbi her? Nei. Vi kan jo bare sette den andre. Ok, ikke så langt ut. Sånn der. Så har vi de to vi kan sette på der og chill. Hvis vi har gjester, kan jeg sette med dataen, så kan jeg sette og prate med de som sitter der. Er det noe mer man kan putte inn på et kontor? Jeg har liksom ikke mer på mitt kontor. Golfteppen. Skal vi se. Vi har det mørkeblå der. Vi kan prøve den. Vi legger gulvteppen der. Jeg vil ha noe på veggene her også. Skal vi se om vi finner oss noen bilder. Snubilder. Kan vi sette de her da? Sånn. Den veggen der blir litt tom, synes jeg. Jeg synes det ble veldig tom. Men det er vel ikke så mye man kan gjøre når det kommer til det med kontor og sånn. Vi må male. Her inne vil jeg ha grå og en mørkeblå. Så er det bare å komme i gang med malingen og trø opp på databordet.
Sånn. Og jeg selger de. Jeg synes fortsatt den veggen der er veldig tom, men jeg har liksom ikke noe idé om hva jeg kan putte opp der, men jeg kan i hvert fall sette noen plante inn på det rommet her. Jeg kan sette en sånn plante der. Og så kanskje vi kan sette en lik plante der. Men da tror jeg faktisk jeg ser meg fornøyd med det kontoret. Vi kan lukke døra, og så er det stue og kjøkken. Jeg tenker jeg kan lage et lite kjøkkenhjørne her, og så får jeg plass til stue her. Men først så må vi få inn en radiator. Sånn, vi må ha gardiner, så vi må flytte det bildet. Vi tar stua først, og så fikser vi kjøkkenet etterpå. Først må vi ha oss noen gardiner. Skal vi se. Men jeg vet ikke helt hvilken farge jeg vil ha de. Vi kan prøve hvite gardiner, for hver gang skal vi ikke være hvit. Så vi tar hvit her da. Sånn. Da har vi fått opp gardiner. Vi må ha oss en sofa. Vi kan kjøpe en sånn. Det kan vi gjøre. Men da må vi prøve å tenke litt nå, for jeg må ha plass til en TV her også. Men hvis vi setter den der, så kan vi kjøpe en sånn. Og sette der. Dette er vel en dør ut til terrassen. Ja. Og så må vi ha et TV-bord. Jeg er stor fan av den, så vi kjøper den. Men vi kan ha TV-bordet litt sånn på skrått. Der. Så får vi plass å gå. Vi har plass til å sette et stuebord. Og så blir alt fint og flott. Sånn. Skal vi se. Carpets. Vi kan gjøre det enkelt å bare kjøpe noe sånn her. Bare kjøp et enkelt gulvteppe. Så legger vi det der. Så må vi ha et bord. Ta et med glass. Skal vi sånn. Blir koselig. Vi kan sette en plante, eller har vi et lite bord vi kan sette i hjørnet der borte. Vi kan sette et lite bord inn i hjørnet, sånn. Så kan vi sette en plante på det bordet. Sånn. Kanskje vi kan finne noe lys. Kan vi kjøpe sånn lys? Kan vi sette der. Nå må jeg finne ut hvor skal jeg henge de bildene. For jeg må nesten ha plass til de. Vi kan henge et bilde. Kanskje bein på veggen da. Der. Så kan vi ta de små. Og henge opp her borte. Sånn. Det blir bra, det blir bra. Så da må jeg male det rommet her også. Skal vi se. Paint. Jeg vil ha den fargen i stua. Jeg tror det blir fint. Det får vi se når vi er ferdig å male. Sånn der. Jeg er faktisk veldig fornøyd. Jeg er veldig fornøyd med den fargen. Så vi lar det være sånn. Og så må jeg ha et kjøkken her. Det var det store bildet, da har jeg faktisk ingen plass å henge det. Kan jeg henge det inne på kontoret da? Bare henge det bildet der. Det kan jeg, for da er ikke den veggen så tom lenger. Stue ferdig. Kontor ferdig. Da må vi ha kjøkken. Så jeg skal ha et kjøleskap. Og det vil jeg ha plassert. Der. Så det ikke krasjer med gardinene som jeg skal ha i vinduet. Jeg kan henge opp de først ved å finne ut at gardinene blir fort vil ikke opp fordi at de er i veien for et eller annet. Vi henger opp hvite gardiner på kjøkkenet også.
Sånn. Og så må vi finne ut hvordan kjøkkenbenker vi skal ha. Disse er de letteste å bruke, så jeg tror faktisk jeg bare bruker de denne gangen også. Jeg brukte vel det på et sånt lite hus en gang i tida. Men de er de letteste å bruke, synes jeg, når det kommer til at du skal lage eget kjøkken. Så kan vi sette kjøleskapet inntil der. Og så må vi ha noe mer benk. Kanskje jeg skal ha den vasken under vinduet. Sånn. Så setter vi den inn der. Men jeg må også ha en benk til kokeplata. Og så må jeg ha... Jeg vil ha skuffe også. Så det gjør vi sånn. Og så hiver vi kokeplata på den benken. Vi kan sette den der, kanskje. Så kommer den ikke for nært vasken. Eller skal jeg sette den opp med kjøleskapet? Vi kan sette den der. Ja, vi gjør det. Da kan jeg få opp i sånn takvift også, kanskje. Sånn. Sett vi den der. Vi må kanskje ha noe kjøkkenskap. Og da er det disse som blir enklest å bruke. Vi kan sette en der. Så setter vi en opp før, sånn som vi gjorde på det forrige kontoret vårt. Eller nå er det ikke kontor lenger, nå er det faktisk et hus. Det blir veldig simpelt kjøkken, men jeg liker det. Jeg liker det. Vi må kanskje male det også. Men jeg vet ikke hvilken farge, man må også tenke at de må ikke krasje med stua. Vi kan prøve denne. Men jeg vet ikke hvordan det blir å gå med tanke på, for her har du den fargen, hvordan blir det med denne da? Helt greit, faktisk. Så da maler vi kjøkkenet i den fargen. Sånn der. Så kan vi selge den. Kanskje vi skal kjøpe en plante. Får vi plass til denne? Sett den der. Kanskje ikke helt oppe i kjøkkenet. Sett den der. Sånn det, ja. Vi kjøper en sånn plante, og så setter vi den der. Så får vi litt mer farge inn i det. De veggene her, hvordan skal jeg male de? Men jeg kan ta den fargen der og putte på der også. Så kan jeg legge noen panel der. Ja, jeg gjør det. Sånn! Så får vi litt sånn fargekontrast, at vi har litt mørkt også. Jeg er faktisk veldig fornøyd. Veldig, veldig fornøyd. Men vi må nesten rydde opp i gangen her og få sortert de tingene vi kan sette inn på kjøkkenet. Sett noen blå kopper i hylla der. Jeg får ikke lov til å sette noe i de andre hyllene, så det blir kopper der og kopper der. Da skal vi sikkert slenge et par tallerkener på kjøkkenbenken, for det er faktisk... Jeg bor her, så det er ikke så rent hele tiden. Litt oppvask. Men det må da være lov. Vi får på en skje til på benken sånn, og det lille fatet. Sånn, så har vi litt oppvask. Vi kan selge resten, for vi har ikke bruk for å ta vare på alle tingene. Sånn, og så har vi et soverom. Med det huset her så følte det med klær, så vi tar vare på de. Vi skal i dette rommet også sette inn en radiator. Hva skal jeg gjøre med det rommet her? Jeg har jo... Ingen planer overhovedet. Jeg vet ikke hvilken farge. Det er en type farge som... Jeg vet ikke om jeg har brukt det på de videoene jeg laget allerede. Jeg kan godt hende jeg har gjort det. Men jeg går for å bruke den her på rommet mitt. Og det er den fargen her. Du har veldig masse detaljer og ting i den fargen. Hvis jeg allerede har brukt fargen, så har jeg garantert allerede sagt det.
Men det er mange, mange detaljer du kan bruke med den farga her, så vi gjør det på soverommet. Sånn, vi får gardina, og så må vi ha oss en seng. Da skal vi ha den. Som er i de fargen. Sånn. Så får vi fikse oss noen sånne små nattbord. Sånn. Og så må vi ha en klesskapshylle eller noe sånt som jeg kan legge de klærne på. Så har jeg plass til den. Hvis vi setter den der, kan jeg legge klærne mine oppå den? Det kan jeg. Bare sleng de oppå her. For når det bor folk i hus, så er det ikke helt ryddig. Så klærne kan ligge oppå der. Og så kan vi henge en TV på veggen også der. Så har vi TV på soverommet. Vi kan finne oss et gulvteppe i den fargen vi driver og bruker her. Vi legger gulvteppene der. Skal vi se. Vi har et bilde i den fargen. Det bildet henger vi opp der. Vi har vel noen mer bilder vi kan bruke. Vi kan bruke disse. Jeg ser på en annen YouTuber. Han gjør noe veldig kult. Han har gjort sånn. Og sånn. Og ikke sånn. Når du tre henger løs bra dine farger, så blir det faktisk veldig kult. Jeg liker det. Og for å få inn de ekstra fine fargen, så hiver vi inn planter. Vi kan se planter på nattbordet. Sånn. Jeg vil ikke at alle veggene skal være hvit, men jeg tror jeg skal la de veggene være hvit. Og så kan vi male med den farga. Kan male den veggen her. Sånn! Jeg vet ikke om jeg vil la de være hvite, eller sånn... Ja, vi gjør det. Vi lar det være sånn. Jeg er fornøyd. Dette rommet er nå ferdig. Da har vi bade. Og her skal vi ha en vask. Sånn, da har vi vask, do, badekar, håndkletørker og radiator. Og så skal jeg skru alt sammen og se tilbake når jeg har gjort det. Sånn! Badekar, do, vask, radiator og håndkletørker. Faktisk veldig mye inn på et lite bad. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har tydeligvis hvite gardiner der. Så kanskje jeg skal ha det på den andre siden også, hvis jeg kan henge opp gardiner der. Det kan jeg. Jeg var redd for at den håndkletørkeren skulle være i veien. Da blir det hvite gardiner her inne også. Sånn der. Men vi må ha gulvflise. Jeg tror jeg vil ha et hvitt bad. Kanskje det aldri er hvite fliser. Er det de hvite flisene som er da? Nei, å gud, disse var jo ikke hvite engang. Jeg tror jeg la stygge fliser over de hvite flisene, så det var hvite fliser fra før. Men vi må ha noe på veggene. Så tror jeg bare, jeg tror jeg fyller hele badet med de flisene. Så jeg er tilbake når jeg har gjort det. Er det noe som tar lang tid, så er det pina det med flislegging. Men nå er rommet i hvert fall klart på det. Vi skal ha et speil over vasken. Sånn. Og jeg lurer på om vi skal putte planter inn her, og så alt blir alltid finere med planter. Vi kan putte den kanskje. Ja, plass til den der. Hva mer kan jeg putte inn her? Jeg kan putte inn noen sånne fine små naturbilder. De var jo teeny tiny da, men Sånn, da har vi litt bilder på veggen. Jeg vet ikke om jeg synes det var fint eller ikke, men jeg føler at jeg må bare putte inn litt støff her og der. Bare for å fylle inn. Vi kan ha et gulvteppe. Vi tar et lyseblått et. Det var det vi hadde forrige hus også, men sånn blir det. Da er badet ferdig. Da har vi jo bare gangen igjen. Her setter vi inn en sånn. Der.
Vi kan putte inn et speil over den, tror jeg. Sånn. Fint lite speil. Men jeg vet ikke, når det kommer til farge, kanskje bare skulle det være kvitt? Eller er det veldig åpent? Jeg vet ikke. Altså, det er jo bare en gang. Det skal jo ikke være mye greier. Men da tror jeg at jeg ser meg ferdig med dette prosjektet som nå er mitt nye kontor. Fint lite søtt soverom. Vi har et pittelite trangt bad med masse greier. Vi har et lite kjøkken, men fint. Med rot og oppvask, så det vises at de bor her. Vi har en stua, som jeg faktisk ble ekstremt fornøyd med. Vi har et kontor, som jeg også er ekstremt fornøyd med. Fortsatt at det er litt tomt på veggen der. Vi tar flyttet det bildet der. Bort dit. Det er ikke det at jeg synes de bildene var så veldig fine, men jeg følte at jeg ville ha dem. Enkelt og greit. Hvis du vil se mer House Flipper eller de andre spillene jeg spiller her på min YouTube-kanal, sjekk ut mine andre videoer, abonner på kanalen min, lik denne videoen, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!